Tobias Olsvik, da ble det 5 mål mot Tønsberg. Hvordan føles det? Nei, det var utrolig gøy det. Det var så mye rom der i første omgang, og fikk mye bra passning. Så satt de fleste avslutningene, så det ble mange mål, gitt. Ja. Nå er det oppe i 16 mål totalt. Ja, det blir vel det. Ja. 11 før den. Ikke så langt ifra fjorårene. Hadde 18 i fjor, så... Håper på å slå det, da. Ja. Det må være ikke alt så viktig hvem som skårer, så lenge vi vinner og spiller godt. Ja. Det var jo solid med 9-0. Hvordan opplevde du kampen? Vi har jo full kontroll fra starten. Vi får jo tidlig ledelse, så og derfor har jeg gitt veiskjøring, egentlig. Så det var en veldig grei kamp. Det er gøy å spille. Ja. Så sånn det høres ut nå, så er det fortsatt ett poeng bak skarpen din. Ja, jeg vet ikke hva det skal. Nei. Ja. Ser ut at det blir tøffeste konkurrenten. Ja, det ligger jo an til det. Så det tar de på hjemmebane når de kommer hit. Ja. Neste kamp bortimot Vigør, et annet par lag fra Sørlandet. Hvordan tror du det går? Jeg håper jo på seier, men det blir vel en krigekamp der borte på kunstgresset. Altid tøft å møte Vigør borte, så... Vi satser jo på seier som vanlig. Ja. Lykke til med det. Takk for det. Takk skal du ha.